Jeg får'ke sjele fred før jeg kan stoppe flommen. Frykta har satt inn, for jeg vet hva som kommer. Hei, Hans-Erik. Velkommen hit. Hei, takk. Du, aller først så lurer jeg på, hva var det som gjorde at du valgte å bli artist? Jeg valgte vel å bli artist av mangel på alternativer. Jeg følte meg rett og slett ikke psykososialt dyktig nok til å gjøre noe annet. Når tok du den avgjørelsen? Nei, jeg var 3,5. Men du må vel ha hatt et eller annet type talent som skinte igjennom? Det var vel en grunn til at du ble... Ja, jeg merket at jeg slapp unna veldig mange forpliktelser ved å showe mye. Og da skjønte jeg at det er et deilig og fritt og ansvarsløst liv å være artist, trodde jeg da. Det har ikke blitt sånn? Nei, jeg møtte meg selv i døra ganske tidlig. Du har vært på en del mørke steder. Ja. Når du ser tilbake på det, hva tenker du om det da, nå? Jeg har sett de utroligste ting, både som artist og privat, og jeg har sett og møtt utrolig mange mennesker i utrolig mange livssituasjoner, og jeg har sett mye, mye mørke. Samtidig så har jeg kanskje de mørkeste krokene også sett veldig mye lys og varme mennesker og mange håp og drømmer. Og jeg ville aldri vært foruten de erfaringene jeg har hatt, selv om det ofte har gjort både vondt og kostet meg mye av min egen både fysisk og mentale helse, så er det vel ingenting av det mørket jeg har opplevd som jeg ville vært foruten. Henter du mye fra det mørket når du lager låter? Jeg henter nok en god del fra det mørke, men jeg prøver jo også å se ut av det, at jeg ikke liksom blir en veldig mørk og depressiv person i alt jeg gjør, selv om det ofte kan virke sånn. Men du blogger jo en del og har ganske sterke meninger. Har du sånn ønske om å endre verden, liksom? Har du en... Til tider har jeg en eller annen form for vrangforestilling om at jeg kan gjøre en forskjell. Det er særlig i helgene, men på mandag så våkner jeg som regel opp og vet at jeg er bare en fyr som alle andre. Samtidig så vet jeg at med mine livserfaringer så har jeg en form for innsikt og kunnskap som jeg gjerne vil dele med andre. Så jeg har veldig mye meninger, men ofte er det bare synsing, og jeg vil ikke absolutt at alle skal bli enige med meg, eller at alle skal ta alt jeg sier på alvor. Jeg bare har valgt å lage en del støy, rett og slett, fordi at hvis ikke folk får forstyrret av tankene sine, så er det ingen som hjelper dem når de tenker helt feil. Du, synes du fortsatt at det er stas å se musikken din på Spotify? Eller blir man blasert når man har vært i bransjen såpass lenge som du har vært? Jeg er vel kommet der i livet at jeg synes det er mer stas å få en faktureringsadresse. Veldig bra. Men, for du er ikke sånn som liksom ber kompisene dine streame låtene dine, den nye låta du har ute nå? Ja, nei, altså jeg har nok erfart at å mase på folk om å be de dele og streame og alt mulig rart, det pleier ikke å hjelpe uansett. Så mange folk kjenner jeg ikke, så hvis ting skal ta av, så gjør det av seg selv. Men den siste låta har jeg vært litt insisterende på at jeg vil ha delinger på, fordi at det var en låt som handler om noe annet enn akkurat at jeg synger, da. Det handlet liksom om norske krigsveteraner, at jeg ville... Og de pårørende, så jeg vil liksom ha den spredd og delt fordi at det er innenfor en sak jeg bryr meg om. Og sånn tror jeg kanskje de fleste artister på min alder er litt sånn avslappet til når det gjelder akkurat seg selv og sin egen singel. Det går nå som det går, liksom. Man vil jo gjerne ha en suksess, men kommer ikke det, så er ikke det så veldig vanskelig å forklare. Det er så mange artister og så mange aktører, og nettet er så stort, men akkurat når det plutselig
handler om, om noe man brenner for, og noen man bryr seg om, eller noen man vil peke på og si, se på de da. Da blir jeg litt mer barnslig og ivrig og, og vil ha hjelp og støtte til å få det spredt. Ja. Mm. Du, hva tenker du om forholdet, du har vært veldig opptatt av Cornelis Vresvik, forholdet mellom å spille andres musikk kontra din egen. Hvilke tanker har du rundt det? Nei, altså i turbotida var ikke jeg den store låtskriveren der heller, så jeg har vel egentlig ikke noen store motforestillinger mot å spille andres musikk hvis jeg synes det bra og at jeg føler at jeg kan sette mitt eget preg på det. Så gjør jeg det gjerne. Det klart at det jo en låtskrivers bransje det her, så det nok litt sånn uansvarlig av meg å ikke være litt mer insisterende på å få skrive meg selv, skrive selv og liksom skal være mitt. Men jeg nok mer en tolker egentlig enn, i hvert fall enn så lenge da, enn liksom den store singer-songwriteren. Du følger du veldig mye med på streams og ser hvor i verden og sånn? Nei, jeg gjør ikke det. Ikke det helt tatt? Nei, jeg utrolig sløv. Jeg ser ikke på TV. Jeg følger veldig lite med. Jeg var mye mer opptatt av det der før. Men for å være ærlig, det så mye som skjer. Det veldig vanskelig å holde oversikt. Og jeg mister fort oversikten. Så jeg henger meg opp i det jeg liksom by accident oppdager. Og det får holde, for da, hvis jeg bryr meg om noe, så bryr jeg meg ordentlig om det. Men å liksom sitte og leite etter urørte artister, og hva hot or not, og sånn, det, sånn har det rett og slett ikke blitt, og sånn har jeg vel egentlig aldri vært. Jeg pleide å være han som bråker litt av og til. Men jeg tenkte på dine egne streams, altså når du kan jo se liksom nå hvordan du spilles rundt om i verden. Finnes det noe man kan gjøre det? Det tror jeg et veldig bra for å ha med. Jeg der? Ser det bra ut? Du får snakke med David. Yes. Der kan du for eksempel se om det noen Uruguay som hører på deg. Jeg tok sløyd i valgfag, da de andre tok EDB. Og dermed så har jeg gått glipp av veldig mye. Siden EDB ble liksom det nye store. Da. Fantastisk at du fortsatt bruker EDB som uttrykk. Ja. EDB-maskinen min. Du, hva det fineste komplimentet du har fått som artist noen gang? Oi, hva det fineste komplimentet jeg har fått artist noen gang? At jeg kjempeflink. Og hva tenker du om, hva drømmer du om videre da? Nå har du akkurat kommet ut med en ny låt. Kommer det flere? Det kommer mer fra meg i den der litt sånn norske amerikana-country-sjangeren. Det er vel noe jeg oppdaget når jeg skulle liksom prøve å famle meg fram etter Turboneger og prøve å finne liksom mitt eget uttrykk. Det ble en søken som pågår fremdeles. Og plutselig så fant jeg et språk. Det var vel via Cornelis da. Så kom jeg inn i liksom Cash og den sjangeren der, og liksom så kom jeg liksom inn i en verden hvor jeg følte meg veldig hjemme, og det handler nok om at jeg vokste opp i Nord-Norge i liksom den store viserevolusjonen, og hadde liksom Trygve Hopp som familievenn, venn av faren min, og liksom Halvdan Sivertsen møtte fatteren på gatenivå, liksom på gata i Bodø, og liksom det folkelige uttrykket og liksom det rent det nære mellommenneskelige, det har begynt å fenge meg veldig, og veldig mye mer tekstbasert musikk synes jeg er stas, og jeg tror nok kanskje nå jeg litt mer motivert til å lage mer musikk. Det har vært en lang periode hvor jeg egentlig ikke har giddet og ikke følt at jeg hadde noe særlig å si. Og det var sunt for meg, for da fikk jeg reorientere meg og bli litt mer opptatt av hva jeg har lyst til å gjøre. Og nå er jeg et sted hvor jeg liksom kan gjøre ting som jeg vil og som jeg ønsker å få fram på mine premisser. Og det synes jeg veldig greit. Du, hvis du skulle komme med et råd til en ung musiker som skulle starte i dag på karrieren sin, hva ville det vært? Ja.
men med fare for å høre så forferdelig misantropisk ut, så det, finn deg en trygg jobb I staten. Nei, altså, på, men fra spøk til alvor, det jeg like hjelpeløs, jeg, som en 17-åring, kanskje mer hjelpeløs enn en 17-åring nå, liksom. Må huske at når jeg satt og liksom satt og dealet med plateselskaper og A&Rs og sånn, så var det en dying breed, da, en gjeng med folk som satt med veldig mye nostalgi og satt liksom med fingeren opp et visst sted og fortalte om da de hadde vært på nachspiel med Prince på Café Opera I 1987. Og liksom, ja, men nå det 2011. Ja, men det var I 1987 det her var gøy. Og så det jo en hel generasjon I musikkbransjen som har vært nødt til å møte seg selv ordentlig I døra. Og jeg har ikke noe fasit på hvordan du skal gjøre det lenger. Før hadde jeg det. Før hadde jeg en fasit på hvordan du skulle breake, hvordan du skal bli en artist, hvordan du skal få ut plater, komme deg på turné. Men det, plutselig så var det 360-avtaler, og så var det 780-avtaler, og så kom med streamingtjenesten, og den satt en hel bransje på å prøve. Og jeg tror ikke at problemet løst. Jeg tror den nye musikkbransjen må skapes av de unge selv. Så jeg tror nok mitt tips vil være ikke ta deg nær av bransjen sånn som den nå. Ikke ta det her personlig. Ta heller ansvar for den og husk at det nok du som up and coming artist, som ung talent, som vil være den som faktisk endrer og konsoliderer denne bransjen sånn at musikk atter en gang blir en veldig trygg og fin arena for gode talenter å operere på. Og det ikke lenge igjen heller, tror jeg, men man må ha et historisk perspektiv på det. Man må huske at de største artistene som vi husker I dag, liksom, og setter høyest I dag, de fant opp musikkbransjen selv, ikke sant? David Bowie, han fant opp rockestjerna selv, han. Det gjorde Keith Richards, og altså, det fantes ikke noe rockebransje da heller. Og så de måtte på en måte finne opp seg selv I den tida de var. Og sånn som det nå, så det ikke Sun Studios lenger. Nå det ikke store shipments med vinyl og CD overalt. Du har ingen garanti for at konsertlokalet blir utsolgt lenger. Så skal du få den bransjen her opp og gå, så det bare, du må finne den opp selv. Og jeg har ikke fasiten, jeg bare tror at du må bare bite tennene sammen og få det til selv. Og det ser du jo masse av kidsa får det til. Og det synes jeg jævlig imponerende. Og de gjør det på måter jeg aldri kunne forutse at de ville gjøre. Så du har stort innkjennende norske artister som vi ikke hører om og leser om I VG og Dagblad. Og det tøft. Så bare fortsett, det vel det. Mm, veldig bra. Det noe til slutt du kunne tenke deg å si som du tenker viktig? Nei, altså, når du skal velge valgfag, velg EDB. Og ikke sløyd. Men du angrer ikke på at du ble musiker? Nei, som sagt, jeg angrer ikke på noen ting av noen av mine valg, uansett hvor dårlige eller gode de har vært. Det som har vært mest givende for meg vel faktisk å få lov å jobbe med musikk og få jobbe som artist. Og det har nok holdt meg I livet der. Jeg tror hadde ikke vært for det, så hadde jeg nok mitt privatliv resultert I en større tragedie. Så det en livgivende og en livreddende samfunnskraft vi har, det musikken vår og kunsten vår og kulturen vår. Den både gir liv og den redder liv og den skaper samfunnet vårt. Så å få lov å være med på det gjør at jeg føler at jeg er med og sitter ved roret I en eller annen utvikling I denne sivilisasjonen. Det jeg veldig stolt av og veldig takknemlig for og glad for.